Det handler mest om musikk, om black metal, en musikkform der norske grupper har vært ledende de siste årene. Det handler også om en ny type kriminalitet, med bakgrunn i sterke antikirkelige holdninger. Og det handler om unge mennesker som søker til de mørkeste og mest dystre tanker og symboler vi kjenner. Noen av dem kaller seg satanister. Gruppen Immortal i Bergen regner seg ikke som satanister i dag. De spiller noe de kaller Holocaust Metal. De sammenligner showet sitt med et teater. Selv har de rollen som demoner. Altså, når vi går på scenen, så går vi på scenen for å spre kulde og for å sjokkere, for å få ut aggresjon og for å gjøre et jævlig rått show. Vi gjør ting på scenen som ikke du ser den årlige dag. Enkelt og greit. Vi sjokkerer. Men er dette image-rolle, eller er det alvorlig ment? Altså, for å si det sånn da. Jeg vil ikke kalle det et image, så lenge vi jobber så jævlig mye med det som vi gjør. Men vi har aldri gått ut og sagt noe som vi ikke står for. Vi gidder ikke skrive om Satan og Gud og at det er bosset som alle andre skriver om. Jeg tror at masse folk kommer på konsertene for å se hva i det hele tatt dreier seg om. Men foreldrene er skremt? Ja. Nei. Noen av dem, men vi har ikke noen problemer med det. Så. Men det driter vi. Vi gjør det vi vil. Kirken er jo Norges autoritet nummer én, og ved å brenne en kirke så viser jo dette norske folket en form for protest, det sjokkerer folk. Hva er det som er galt med kirken, eller kristendommen? Kristendommen er en svak, inkonsekvent, patetisk religion. Skapt for svake mennesker. Kristendommen har ingen betydning som et ord i det hele tatt mot det den en gang var og representerte. Vi må huske at kristendommen hovedsakelig var en tvangsinnrettet religion i Norge. Og som Odins sønner ser vi det som vår plikt å ta tilbake det som en gang var vårt. Vi har valgt å innrette oss etter de krigerske, stolte, sterke gudebilder våre hedenske forfedre hadde. Du spiller i en gruppe som heter Ulver. Hva er det dere vil? Vi vil spre trolskhet og gamle norske tanker til publikum vårt. Vi bruker musikken som et middel til å gjenspeile en eventyralder. Eventyralderens tro, ikke minst hans overtro. Vil du kalle dette satanisme? Nei, absolutt ikke. Det har ingenting å gjøre med satanisme. For det er du ikke opptatt av? Vel, jeg
har jo hatt mine perioder, men det ikke det jeg kjører i bandsammenheng. Men jeg har jo selvfølgelig vært interessert og involvert i satanisk musikk før. Men det har nå skiftet. Men har du mye kontakt med de som er med i band som kjører med sataniske tekster og satanisk budskap? Ja, noen sier at de er veldig tiltrukket av det mørke. Sånn er det ikke med deg. Sånn er det ikke med deg. Du er der for musikkens skyld. Jeg har vært innom masse andre musikkstiler innen i 12 år, ja. Det er ikke gått kun black metal hele tiden. Og i dag, jeg spiller ikke bare black metal, jeg spiller masse andre stiler også. Bandet Dark Throne er etter manges mening det fremste norske black metal bandet. Gruppa Mayhem er også velkjent. CD-en Satans Mysterier er nylig utgitt, til minne om Øystein Årseth som ble drept i august i fjor. Det er forskjellige sider av satanisme også. Nå er jeg ikke satanist selv, så jeg kan egentlig ikke svare noe spesielt på det. Forrige vokalist, Dead, som lagde de tekstene, da. Og det kan være veldig vanskelig å skjønne, egentlig. Han var en ganske spesiell mann. Han tog jo livet av seg for en del år tilbake. Og jeg har holdt såpass at det er en av tekstene, Freezing Moon, den går faktisk ut på å få folk til å høre den låta og ta selvmord. Uten at det er mitt mål med musikken i det hele tatt, altså. Så det mente dere ikke alvorlig at de skulle gjøre? Eller var det en oppfordring til? Altså, det er tekstene. Det er Pelle mente selvfølgelig det. Ja. Men jeg går ikke konsekvent inn for å få folk til å ta livet av seg, liksom, på den måten. For de gjerne ser at mine fiender faller fra. Det gjør vel ikke nei noen ting. Men er du ikke redd for å oppfordre de som hører til å ta selvmord, synes du ikke det er gærent? Pelle hadde i hvert fall blitt veldig glad for det.